daha değerliyse bu ya iki bu ya liksom da iki liktan farklı var mı? Etter alt verse gikk gene de sağlıs bir termeyle fikirlere gold benim yok mu? Yani bir kahanın sonunda var. Så kommer da krigen og tyskerne med okkupasjon og det hele. Og ja, vi fortsatte, og tyskerne begynte å innfinne seg i januars salongen da, i fulle uniformer. Og jeg fortsatte med å gå ned. Ja, da jeg ser at de gliser og sånn med en gang jeg kommer inn. At jeg ser litt snål ut, det vet jeg av erfaring. Folk syns visst at jeg er en latterlig gestalt. En sørgelig klovn og en kjempetufs og raring. Malli stopper og ler av meg nesten overalt. Straks jeg viser meg så begynner folk å glise. Åh, jeg kan bli så sinna, jeg kan bli så gæren at jeg blir blind. Ja, se på hvordan sitter jeg der nå. Ser du noen sitter der og fnider av det? Er det meg de sitter og ler da? Ja, gå ut med dem. Ikke alle mer. Gå ut, se og kom ut. Og det var da til utstående tyskere i uniformer, vet du, og sånt. Og vi bare lo. Og så gikk jeg opp på scenen igjen, og så var refrenget da på denne visen. Åh, jeg kan bli så sinna, jeg kan bli så gæren, at jeg flyr flint. Det var det som refrenget da. Og intet ble gjort. Ikke noe ble sånn og sånn. Plutselig en dag, så kom det. Med restriksjoner og med alle numrene i revyen skulle inn for sensur. Og sånn, og vi fikk beskjed om at det nummeret skal ut, og det nummeret skal ut. Blant annet, jeg kan bli så sinnet, jeg kan bli så gæren. I det jeg går ned og kaster ut liksom folk da. Da begynte det.